Årets låt på nrk.no. Stem Alan Walker, Aura og Tomina Harket for Dark Side. Astrid S for Emotion. Ina Wroldsen for Strongest. K391 featuring Alan Walker, Julie Bergan og Sungri for Ignite. Kygo og Miguel for Remind Me To Forget. Mats Hansen for Sommerkroppen. Ruben for Walls. Sib og Dagny for Drink About. Sigrid for Strangers. Sondre Justad for Ikke som de andre. I lyset. Til å dele ut prisen Årets spillemann tar vel imot fjorårets spillemann, Astrid S. Det trofeet her har jeg nå hatt I et år. Det har stått I stua mi. Og jeg tror det å vinne denne prisen I fjor, det vil jeg huske for resten av livet mitt. Jeg veldig, veldig stolt over å ha hatt denne prisen her. Og nå gleder jeg meg veldig til å gi den ut til neste artist. Det en artist som har vært ekstra synlig og aktiv I musikkåret 2018. Og her juryens begrunnelse og vinneren. Årets spillemann for veteran å regne inn sin sjanger, til tross for sin unge alder. Dette en artist som har samarbeidet med de største internasjonale stjernene og spilt for fulle hus I hele verden. Vedkommende har blitt streamet over 2 milliarder ganger. Årets spillemann en av de mest kjente artistene vi har, samtidig en av de minst synlige. Det som oftest på rygglogoen, eller ansiktsmaska vi kjenner ham igjen. Årets spillemann, det Alan Walker! 2018 har vært nok et fremgangsrikt år for bergenseren Alan Walker. Her hjemme har han hatt hele 3 låter på toppen av singellistene. I tillegg han en av de norske artistene som har spilt flest konserter I 2018, både her hjemme og I utlandet. Dette Alan Walkers andre spillemannpris. Ok, nå ble jeg så sinnssykt nervøs. Ok, først og fremst, tusen, tusen takk. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få sagt alt jeg ønsker å si det på så kort tid som jeg har fått det. Men jeg skal prøve mitt aller, aller beste. De siste 4 årene. De siste 4 årene har vært helt sinnssykt surrealistiske. Og noen ganger spør meg noe om meg da. Hvordan å beskrive alt som har foregått da? Og det helt umulig. Alt føles ut som en drøm. Og bare det går for gode. Bare det å gå fra gutterommet til å spille fra noen av de minste til de største musikkfestivalene og spre glede gjennom et felles globalt språk som vi alle kjenner til som musikk. Og derfor så ønsker jeg å gi en stor, stor takk til min manager som står der oppe, Gunnar Greve. Han ikke bare min manager, min beste venn, min kompis, min businesspartner. Og videre så ønsker jeg å takke mitt management og plateselskap mer. Uten en utrolig dyktig manager og plateselskap management så hadde vi aldri vært, eller hadde jeg aldri vært her hvor jeg I dag. Så stor, stor tusen takk.
Jeg har også lyst til å rette en stor takk til, en veldig spesiell takk til Jesper, Anders og Fredrik og alle de andre som jeg har samarbeidet med for å lage de låtene vi har sluppet her til verden nå den siste tiden. Og jeg skulle gjerne ønske at jeg kan fortsette denne reisen, denne opplevelsen vi har skapt. Og dette universet vi har skapt sammen, det har vært helt magisk. Og jeg vil også uttrykke min takknemlighet overfor alle vokalistene og alle artistene som har bidratt og deltatt på mine låter. Og I denne sammenhengen vil jeg spesielt takke Isilin Solheim, Julie Bergan, Tomine Harke, Emilie Hallo, Isak og Jesper Borgen. Sammen. Sammen så har vi vist at man kan lage internasjonale hitlåter med norske vokalister. Og jeg vil også gjerne takke Sony Music Sverige, Mark Dennis og hele hans team. Og samtidig takke Sony-teamet her I Norge. Dere gjør en fantastisk jobb, og jeg ydmyk evig takknemlig for denne innsatsen og den prioriteten jeg får av dere internasjonalt. Og de som også fortjener en takk, det musikkjournalister og kritikere. Så både slakter og roser låtene mine. Kritikk på godt og vondt en viktig del for meg, for min karriere I denne musikkbransjen. Og før jeg avslutter, så må jeg takke de som aller viktigst for meg. Og de som står meg aller nærmest. Så kjære mamma og pappa, Vivi, Camilla, Andreas og hele storfamilien min. Takk for at dere verdens beste støttespillere. Og at dere nærmest grenseløs tålmodighet. Og at dere holder roen I galskapen vi sammen opplever. Og helt til slutt så ønsker jeg å takke Spellemannskomiteen. Og de aller viktigste, hver eneste walker der ute som lytter. Og hver eneste fan der ute som lytter på musikken min. Og det en ting som 100% sikkert, og det at uten dere, så det ingenting av dette vært mulig. Tusen takk.